Malin, nå var jo jeg hos deg et par dager siden hvor du fiksa sveisen min og svårt trengt. Men i dag skal du lære meg å fikse håret mitt, for det er jo ofte det her som skjer med håret mitt, er at jeg vasker det, og så føner jeg det litt, og så går jeg på jobb. Liksom, så uttrykker det på vei, det er riktig. Så du skal lære meg litt forskjellige frisyrer. Og vi skal begynne med en slags flette, har jeg skjønt. Hva er det du har tenkt å gjøre? Jeg tenker at vi bare må forklare litt sånn underveis hvis vi gjør det. For det var jo en flette som jeg gjorde på deg en gang før. Ja. Gjort noen ganger på meg selv. Sånn, så det er bevis på at det går an å gjøre det på seg selv. Ja, og det var litt sånn at første gangen jeg prøvde å gjøre det på meg selv, så fikk jeg det til. Så jeg tenker at det er litt sånn... om man ikke er sånn superreflekter også. Ja. Ja, men først så viser du det, forklarer litt, og så skal jeg prøve meg etterpå. Ja. Good. Ok, hva skal du gjøre med meg nå, Malin? Skal vi ta av toppen her først? Ta av toppen? Dele opp. Hold det. To her nå, de blir sånn statiske baser, holdt jeg på å si. Ja. Så de skal være her hele tiden. Jeg skal flette rundt de. Ok. Ja. Skal vi kalle de del 1 og 2? Vi kaller de del 1, del 2. Det er greit. Det kan vi forholde meg til. Og skal vi blande inn del 3? Å, herregud. Vi henter en tynn. Ja. Del 3. Ja. Som vi legger... under del 2, okay. Over del 1. Ja, akkurat altså, som man syr på en måte. Yes, yes, yes. Skjønner. Og så henter vi en ny del 3 da. Ja. Det blir del 3. Vi henter alltid en del 3. Ok, altså et nytt medlem av del 3. Av ny del 3. Ja. Og de er tynne. De er tynne. Ja. Så nå har jeg to deler tre, ja. Som blir til én del tre. Ja. Så legger jeg den under del 1. Under. Og over del 2. Skjønner. Sånn. Ja. Tyn del 3. Sammen med del 3 som jeg allerede har. Ja. Hvor den under del 2 var. Dette kommer du til å få til etterpå. Ja, det er sikker på. Jeg skjønner. Og så over. Så man henter egentlig bare inn en ny del. Ja. Som man tar sammen med del 3 hele tiden. Så 1 og 2 er jo der, ikke sant? Hele tiden. Ja. Så skal bare de her flettes rundt, eller vindes rundt, eller... Det er jo en flette. Ja. Ja. Fletting er jo fletting. Det er fletting. Sånn. Det høres egentlig veldig enkelt ut. Det er ikke så vanskelig, det var litt sånn... Jeg valgte den da. Det var veldig bra, det var litt godt tenkt. Vi får se hva det var, men ja. det høres godt tenkt. Og så er det litt sånn, den blir litt annerledes. Ja. Når den er ferdig, ja. Så ser den ikke helt ut som en vanlig flette. Nei, ser på en måte litt mer sånn knytig ut. Ja. Sånn at den ser litt mer avansert ut enn det den er. Og det er veldig bra. Ja. Jeg må skryte på meg og gjøre noe veldig fancy. Ikke sant? Det er veldig enkelt. Ja. Det liker jeg godt. Ja. Ja. Det var veldig lett. Ja. Jeg liker å se litt mer. Man ser ut da. Ja. Jeg kjenner at det er litt sånn fysisk trening også, å flette seg selv. Jeg blir fort sliten i armen. Ja, jeg også. Men det må man bare bli vant til, tenker jeg. Ja. Det er jo litt slitsomt, ja. Å stå med armene over hodet, ja. Og holde på i sitt eget bakhode. Ja, det vil jeg påstå. Ja. Hvordan tenker du i forhold til liksom, hvor dette begynner? For det er ofte sånne ting jeg føler at man kan bonde
på da. Men jeg tenker at du får ikke helt bomma på det. Det er ikke noe sånn fasit. Nei. Det er ikke noe sånn feil og riktig. Nei. Hvor den skal starte da. Skjønner. Så man kan starte den, man kan jo starte her oppe, ja. Hvis man vil ha den over hele. Ja. Eller hvis man sånn skal øve litt, og bli litt sånn sliten i armen og fletting, ja. Så kan man jo begynne litt lenger ned, sånn at den ikke, fordi den tar jo litt tid. Ja, det skjønner jeg jo. Ja. Når man på en måte tar med hår på siden her hele tiden da, ja. At man prøver å være litt sånn på det nivået man fletter på, sånn i linja bortover her. Ok. Sånn at ikke jeg allerede hadde vært her nede og hentet opp hår nå. Ikke sant? For man vil på en måte ha den stram helt ned. Skjønner, og det, så, fordi det synes jeg noen kan være vanskelig sånn, altså i skille, om det går oppover eller bakover, skjønner du hva jeg mener? Ja. Men hvis du tar litt tynne, ja. Det er litt sånn klue da, jeg har det litt tynne, ja. Rett og slett. Så blir det veldig bra. Ja, så det ser rett ut. Ja. Du har aldri hentet nedenfra. Bak i fletta, sånn at det blir skjult, fordi når man kommer ned her nå, mm-hmm. så har man ganske lite hår igjen. Så du får ikke en sånn, det blir ikke en sånn tjukk hale nederst her. Nei, skjønner. Og fordi man fortsetter liksom ikke å flette forbi der håret sitter på hodet, skal du si. Nei, for det begynner å bli ganske lite hår ja. Igjen på nummer 1 og nummer 2. Ja, skjønner, skjønner. Sånn, for man legger jo ikke til. Man legger ikke til på de. Nei. Nå, de begynner å bli litt korte. Skjønner. Og du har jo sånn mellomlangt hår. Ja. Ja. Så det funker å gjøre på den lengden her. Absolutt. Ikke for kort. Skulderkort er kanskje ikke noe man... Jeg vet ikke, jeg har ikke prøvd på den her. Ja. Bare prøvd litt mellom hår. Fram og gi meg den strikken. Der. Er det lov til å ha blomsterstrikker? Ja. Det er veldig lov. Og i hvert fall om du får tro at det er vår. Ja, ikke sant? Og man blir jo litt sånn når våren kommer, så man kommer. Det er jo enda mer sånn fletter. Ikke sant? Ja, jeg er jo litt sånn, ikke? Jo, fordi jeg vil jo ha håret bort fra fjeset hvis jeg er ute. Men i enda større grad. Så. Nå er det jo, ikke sant? Det var jo den her jeg snakket om, den tynne halen. Ja. Ikke sant? Nå er den faktisk så tynn at jeg tror ikke det er noe fint å lage en krølle på den en gang. Nei. Egentlig fint å bare tvinne den inn. Og så igjen den der liten spennende. Ja. Ja. Og her, er du fornøyd? Ja, fornøyd. Gud, det kan jeg ikke snu. Ok. Cirka der. Ligger det ut? Litt på. Ja, du bare har to deler. Ja.
det bra lett. Det passer. Så får du det sammen. Det her er ikke tar imot. Ja, der tar imot under, skjønner trimmer du den under over, og så skal du finne strikk. Og nå begynner jeg å miste. Ja. Under. Over. Her. Sånn. Du burde hatt strikken rundt sånn. Skal jeg sette i strikken for deg, så vi setter den selv? Sett den selv. Vi prøver. Jeg vet ikke helt hva jeg setter den. Så bare strammer den nederst. Ikke dårlig til å være første gang. Sånn! Ja! Aner ikke hvordan det ser ut. Kom! Cool.